bombeforsøk. Det Gå vekk! Gå vekk! Har du noe? Gå vekk! Slå meg en gang til, Lars. Alt gjelder deg. Jeg må snu. Skjær, følg meg. Stopp. Her blir det rolig. De kjøper og kjører på Lars. Her er det aksjon. Det her må miste førekortet for. Stopp. Ok. De er på å kjøre på. Det her dokumenterer vi live. Nå er det sprayet inni biler. Hva skjer det? Hva skjer det? Det er action. Det er Sian som kjører gelendevagen foran. Hold deg på siden her nå. Det blir action altså. Det som har skjedd og... Skjer her nå, vi bare ser hva som skjer. Her er det skikkelig. Her er mordforsøk. Der er mordforsøk! Hva faen? Hvem er du? Ja, du er ikke noen politi, du har ikke fullmakt. Dere er for hjelpen her. Dere må sende folk.